Hej, da vi inne i Obrelo-appen til Shopify, og skal teste den lidt ud og se hvordan det fungerer at shippe med Obrelo connected til Shopify. For da slipper vi lagerkostnader, og vi slipper at have produktene selv. Og vi slipper at producere det, og dette her har jo fordele og ulemper med tanke på sikkerhed rundt produktene, men det er jo en mulighed at filtrere ud useriøse aktører. Så det du gør for at komme dig ind på den siden jeg inne på nu, er rett og slett bare at skrive i søgefeltet Obrelo. Hvis du ikke har lastet den ned, så må du laste den ned først. Men jeg har lastet den ned, og så må du bare ha fullført, altså du må ha opprettet selvfølgelig en Shopify-butikk, du må ha connectet den med Obrelo, og det gjør du hvis du laster den ned i din Shopify-butikk, og når du går inn på den, så ender det opp her. Vi har da valgt Women's Clothing Accessories, gått detaljert inn på Accessories, velger Free Shipping, fordi vi tænker at gratis frakt er i hvert fall noe, er i hvert fall et minstekrav i dag. Og prisen vi sætter er op til 50 fra ubegrenset. Apply. Da finner vi en, dette vil altså si fra cirka 0 kroner til 500 kroner, da, siden det er beregnet i dollar. Og da er det vel egentlig bare å lete seg litt frem her, da, etter produkter. Skal vi se, sorter etter lavest pris. Jeg er litt usikker her, hva tenker du om å sortere etter lavest pris? Får vi sikkerhet på produktene da? Vet vi at det er sikre produsenter og at de ikke tar 100 år å levere? Det står jo 15-25 dager, det er 7-25 dager, det er ikke så mye, men hva tenker du? Jeg tænker sådan at du kan tage en nogen solo eller der, som er gerne der uden noget specielt mærke, men så kan det være veldig lurt at få en mærke som Ray-Ban, Versace, Oakley, mærke som det. Men faren med mærkevarer er at du har ikke copyright på dem, så du kan blive saksøgt. Så det bedste er vel egentlig at sælge generiske produkter uden et mærke relateret som er synligt. Men hvis vi tar orders count, da, det betyr vel, er det produkter som er til salgs, ja? Til salgs i utgangspunktet. Hva tenker du om det rent prisstrategisk, Erlend, å selge produkter til salgspris? Er det eksklusivt, eller? Det er lidt vanskeligt at svare på, men det er ikke så veldig eksklusivt. Men du har jo de fleste der som brillebutikker der, de har normalt salg på nogle solbriller der gjennom året der. Så det kan da være eksklusivt en viss grad da at ha solbriller på salg. Men hva om vi sier at vi har alle produktene våre til salgs, nei, vi kan vel ha en til salgspris, kanskje? Ja, det må ikke bli for mye salg, siden da blir det mindre troverdig, sier da. Hvis jeg sorterer etter relevans, da, så må vi finne noen briller som ser litt unike ut. Jeg synes dette er briller som vi kan selge i butikken vår.
Er du seriøs der, Erlend? Drar du over dammen, så kan det godt enn at de søker en lite segment. Over dammen betyr USA, eller? Yes. Hvis vi... Nå vet ikke jeg hvor, hvordan de sorterer her, om de sorterer etter de som om produsenter kan betale seg opp på mine relevanslister. Hvis det de mest populære, så det jo ikke de vi skal ha. Men vi må jo i hvert fall ha noe som litt, som vi kan tenke at folk ser på som mote. Og hva med den da? Det kan gå. Ja, så si det sånn, det er ikke et par briller jeg vil ha på min dame da, men ja, folk da forskjellige, og det er viktig å ha et bredt utvalg. Så hvorfor ikke ta den med? Allergi faktisk å add to import list. Og så legger vi til et par produkter til. Hva skjer hvis jeg trykker ned på 4 her? Er det bare briller, eller? Det her er noe annet. Er det sånn der buff? Her har du Daniel Wellington-klokke, og da er det farlig med tanke på copyright, altså. Det er bare 4 sider, ja. Da må vi vel ta med en buff, da, siden det bare 4 sider å velge mellom. Ta med den. Og vi har produkter. Vi har maks 6 produkter, ja. Men er accessories bare klokker, da? Accessories kan være alt mulig. Fra ørepynt til... Ja, men det jo bare klokker her, jo. Det er briller, mener jeg. Tre klokker, ja. Ja, det var jo en klokke. Det var en klokke, det var Daniel Wellington-klokke. Men her ser vi at det et merke Royal Girl. Det betyr vel at vi bør velge det som ikke merket, da. Nå burde jo egentlig butikken vårt hett noe med klokke, nei, noe med briller. Men vi kan jo velge... Nå begynner jeg å lure litt her, altså. Den der fanget min oppmerksomhet i hvert fall. Ja. Men det er Royal Girl. Det er en merkevare, og er det greit å selge? Det var greit i den nede. Men hvem var det vi tok inn da? Vi tok inn den uten merke, og så tok vi inn en annen uten merke. Ja, Buffen tok den. Buffen var ikke merke, nei. Men da går vi tilbake igjen hit og går på hoodies og sweatshirt. Da har vi 2 produkter av 6. Ja, vi sorterte etter free shipping, og da er det sannsynligvis billigere med solbriller. De veier jo så å si ingenting. De veier så å si ingenting, og det gjør ikke en buff heller. Men er det ingen free shipping? Nå må jeg... Er det ingen... Hvis vi tar og går opp til nesten, hvis vi tar 7, 7, 7, det blir vel en 0 bak i norske kroner, og da burde du vel få opp en del produkter. Hvis du ikke får opp en del produkter på hettegenser opp til 7000 kroner som har gratis frakt, så... Nei, det er ingen. Men da kan vi kanskje skrive at solbriller. Briller, solbriller har gratis frakt. Ja. I stedet for frakt over. Men det er noe vi endrer senere. Men da gjør vi det da. Og da har vi jo en mulighet for å satse mye da på solbriller. I og med at vi vet at det er free shipping. Så da tar jeg anyone på... det. Og så må vi ned i sum til kanskje opp til 47 470 kroner maks pris. Jeg ønsker heller ikke å ha for mye utvalg å velge mellom her, fordi det... Oi.
Har du lyst til å bla 1900 sider, Erlend? Nei, det frister veldig. Skal vi se. Men da må vi ta fra... Vi kan jo egentlig gå ned i pris. Vi kan jo satse på å konkurrere på pris, da, eller? Ja, men så må det ikke bli for billig og useriøst heller. Men her er det jo veldig mange valg. Ja. Vi kan jo i hvert fall sortere den etter laveste pris, da. Og se hva er den laveste prisen de selger for. Og det er 5. Jeg synes da den var grei, jeg. Eller en sånn stjerne, eller... Den der synes at det var fin. Eller den til høyre. Nei! Du har ikke lyst til det. Du kan ikke selge den. Nei, den er mest sånn utkledende. Ja. Men jeg synes den der er... Den er jo veldig fin. Nei, den til vi tar er jo finere enn den. Legger den til, da har vi 3 produkter inne. Og så tar vi en til innenfor denne kategorien da. Det er tydeligvis reinsdyr som er det billige temaet her da. Men her, reinsdyret er vel ikke en logo? Nei. Vi må være forsiktig med liksom at noe kan forveksle som en logo. Men det er ikke en logo. Da kan man bli saksøkt. Det er ikke en logo i hvert fall. Det er hettegenser, er det ikke? Jeg ser på noen av bildene, der står den F opp i venstre hjørne. Det er nok en på at de er merket. Sånn som den, ja. Og den, ja. Ja. Men da er ikke det merket, da. Men det er jo norsk. Norge og sånne Norge og dyr, vet du. Det treffer. Så den tror jeg er fin, altså. Da legger jeg til den. Og så sorterer vi 2 produkter til i en klasse. Men vi kan vel legge til vi har 1 klokke, 2 hoodies. Vi har ingen klokke. Jeg sier klokke. Jeg sier klokke, men da mener jeg brille. Jeg er klokkefan, så det er veldig lett å gå seg vill der. Jeg går tilbake igjen på accessories og velger det som er på free shipping. Som er brille. Og da har vi må ha 2 briller, for da kan vi si at brillene har gratis frakt, kan vi si da. Ja, den oppe til høyre på den modellen har jeg ganske fin. Nei, nede, der er jeg. Men den ser jo fin ut når du ser hvordan folk ser ut når de bruker dem. Ja. Det må ha noe som gjør at folk tenker å skille seg litt ut, for eksempel type den da. Kan bare legge til den. Da har vi 2 briller. 2 briller, 1 buff. Da har vi 1 produkt igjen. Og vi... Det var ikke free shipping på de andre, nei. Hvis vi går inn her... Hvis vi velger... Ja, vi kan velge accessories, alle typer... Og se på den billigste type accessory her. Hvem det er som på en måte ser fin ut her. Nei, den blir litt. Tror ikke at noen vil kjøpe den der, altså. Nei. Altså jeg ser ikke helt hva som er produktet her, om det er liksom alt på bildet liksom og sånn.
Brand new woman hair accessories. Det trademark. Det trademark. Nei, vi skal ikke ha trademark. Da blir vi saksøkt. Det der sånn der, det vanlig skjerm. De fineste har jo denne F-en. Den må jo også finne en rosa pannebånde der. Det rosa pannebånde, ja. Vi er jo lilla. Prøver å være det et rosa villoid ikke er. Men jeg tenker jo at det der er jo et fint plagg det her også, da. Jeg har litt lyst til å velge det som det siste. Ja, da tar du det. This product has already been imported. Har du det, ja? Og trykket jeg på det med en feil, ja. Men hvor er vi nå? Da det vel import list. Der har vi 6 produkter. Og du kan endre navn her, da. Det jo veldig... Jeg tenker at de som har opprettet Shopify i seg selv har tenkt ut hva som skal stå der for søkemotoroptimalisering. Så jeg vil ikke endre det navnet til noe veldig generisk, for da vil du miste den kunden som akkurat vil ha det produktet. Og det en risiko for å miste kunder til vår nettbutikk i seg selv. Men dette finnes jo 4 varianter. De ser jo helt like ut for min del. Ja. Hvis jeg velger Select All Products. Her har vi da et skjerf. Og vi har en buff. Og så har vi en brille. 2 brille. 2 hoodies. Og da velger vi å trykke på Push all product to shop. Are you sure you want to push all products to your shop? Yes. Your shop import list is empty. Men hvor det da produktene blitt da? Der det nå. De på my products. Ja. Men de i Shopify-butikken min nå, eller? Open in Shopify. Og hva skjer hvis jeg trykker på det? Blir den åpnet i... Må åpne i ny vinduesfane da, i hvert fall. Ja, her har du noen sånn kodinger. Og så har du bilder her. Du kan fjerne bilder av det produktet som vi ikke har. Men har vi lagt til alle varianter nå av det produktet? Her? Ja, men hvordan ser nettsiden ut? Da må jeg gå inn på online store, da. Customer can check out because your online store is password protected. Remove your store from the password. Ja. Den beskjeden her har jeg sett en YouTube-video om, så den fikser jeg underveis. Det noe som gjør at folk ikke kan gå inn på nettbutikken min og kjøpe enda. Men det fikser vi. Vi finner ut av det. To accepting orders, remove. Jeg har ikke klart å motta ordre enda. Det jo en sjanse for at noen faktisk søker seg inn med en gang. Hvis jeg går på customize, så ser vi om det noen produkter her. Der produkten inne. Og som du ser, så det gjort om til kroner. 19 kroner. Hvor mye kostet den da? Ikke fullt to... Litt over $2. Men det betyr at selger jeg nå alle varianter da? Skal vi se. Men her må vi tydeligvis endre navn da. Evne navn da, så må vi endre på pris med tanke på... Og tjeneste på vår del. 3 kroner?
Men vi kan jo ikke endre prisene høyere heller, fordi andre Shopify-butikker har prisen så lav. Men det koster jo ikke noe for oss å shippe det ut. Og det er gratis frakt på denne brillen her, til 11 kroner. Og Shopify tar sånn cirka 1 av de 11. Eller 38 øre da, kanskje. Så får vi 11 kroner inn på bankkontoen vår. Men når man ser på produktsiden, så er det kanskje en fordel å ha to produkter til. Men da ser vi i hvert fall at produktene er inne. Vi kan jo trykke her og se hva som skjer. Jeg har tydeligvis tatt inn hele kolleksjonen, jeg. Alle varianter. Alle farger. Her kan du zoome. Share it, tweet it, pin it. Jeg synes det er greit, jeg. Ja. Da selger vi bare 6, vi selger 8 produkter, og vi legger til 2 til. Men det betyr at vi er i Shopify, da går vi inn på søk produkter, og så finner vi 2 til. Og da kan vi vel finne... Da finner du vel sånn der... yoga, matter og sånn, da. Ja, la oss forskjellige typer klær. Men vi skal jo selge klær. Ja. Vi må være tro mot, altså hvis vi skal ha så få produkter, så må vi være tro mot det vi faktisk skal selge. Men la oss nå bare være litt ville nå. Ja. Og så tar vi free shipping ja. På hvilket som helst produkt. Ja. I hvilken som helst kategori. Og da ender du faktisk opp på free shipping på en del sånne intime produkter, da. Ja. Hva er dette? Er nattmaske? Nei, nei, det er silikon. Ok, greit. Da. Nei, hvorfor er det gratis frakt på dette her? Det er masse briller, ja det er briller, det er ikke klokker. Masse briller det er gratis på, men la oss prøve jackets and coats da. Free shipping. Der var det jo mye fint jo. Mukato, det er brand. Men jeg kan liksom se, jeg kan se for meg den her altså som fin. US 1 e-packet. Men add to import list. Så var det vel et produkt ja. Vi skulle ta. Et produkt til. Den til 34. Nei, det er litt sånn. Vi må jo ha et dyrt produkt da, som viser at vi faktisk vet. Den kjolen der. Den? Ja. Add to import list. Så går vi inn på importlisten. Så, og da kan vi endre navn med en gang til ja, men hvis navnet blir værende sånn, så blir det jo sene slik ut på beskrivelsen. Ja, også men, jo nettsida da var på norsk, så for ja, norske noe av det også er det. Ja, men endre navn på ting, det kan vi gjøre, det gjør vi en annen gang. Først nå så velger vi bare å importere importlist. Og push all products to shop. Ja. Produkter. Der er de lagt til, eller? Nei. Da har vi 7 i hvert fall. Hvor ble det av det siste, da? Da har vi 8. Ja. Tok litt tid. Open in Shopify. Gå ut av den.
Ja. Ja, nå er det viktig også. Her kan du endre, gjøre det litt mer tydelig, ha litt mer mellomrom, fjerne det som ikke er så viktig nødvendigvis. Men jeg tenker jo at dette her er jo lagd generisk av folk som vet hvordan de skal. Altså, Shopify har jo en fortjeneste i at vi har mest mulig søkemotoroptimalisering, for da får de prosenter av salget. Så jeg velger å la det bare være sånn inntil videre, og så eventuelt endre det en annen gang inni de innstillingene som er her. Så da skal vi bare se på online store. Jeg kan remove password, ja. Og så tar jeg, så ser vi hva som skjer. You need to pick a plan. Ja. Jeg må velge en plan først før jeg kan fortsette, men jeg ønsker også å optimalisere butikken i de 6 dagene jeg har igjen før jeg må velge en plan. Er du ikke enig der, Erlend? Jo. Da går vi inn på vår online store og ser hvordan denne nettsiden ser ut. Oi, der var jeg rett i handlekurven, ja. Skal vi se. Produkter. Ja, der har vi alle de produktene inne. Vi har 8 produkter endte det med da. 61 kroner. Vi må nok øke prisen hvis den selges på markedet for 300-400 kroner. Ja, men da endrer vi bare prisen i de innstillingene vi allerede har vært i. Siden vi allerede er i innstillinger, så kan vi jo bare gå. Det er nesten så vi kan hive null på alle de produktene. Pris kan ikke endres her. Her er det bare design av nettsiden. Men å endre pris har dere jo sett at det har vært enkelt, så da har vi faktisk nå connectet med Oberlo fullstendig og lagt til produkter i vår Shopify store. Så takker vi for denne gang.